Ja, Jon P., la meg aller først ønske deg god jul. Takk i like måte, ja. Hvordan har året her vært? Ja, det har vært et fint år, 2016. Det må jeg si. Det har skjedd ganske mye, da. Noe av det som vi har brukt mest tid på, det er egentlig kommunereformen. Selv om ikke Skauen ble med sammen med andre kommuner, så har vi jo fått utredet og fått mye dokumentasjon på Kolles testene i Skauen. Og det er en god informasjon som vi fikk gjennom det arbeidet. Men det er jo ikke helt avgjort ennå, hva vi ender med, er det? For Skauens vedkommende så ser det ut som det er avgjort. Vi har ikke fått noe etter den forrige runden nå, så har vi ikke fått noen henvendelser fra fylkesmannen, og vi var ikke med på den lista som vi sendte ut julebrevet, så var ikke Skauen nevnt da. Så jeg rekner med at 17 blir sånn sett et litt roligere år når det gjelder strukturendringer kommunes sammenslåing for Skauens del. Er det noe du personlig er fornøyd med å oppnå da i 2016? Ja, det er mange ting det, men at kommunen som sådan har framgang og at det går godt, det er jeg veldig fornøyd med. At det går godt for Skauen. Det er det beste, at innbyggerne har det bra og at tjenestene er gode. Og det får vi tilbakemeldinger på at de er. Selv om det kan sikkert være bedre i noe tilfell, så er det gjennomgående bra i Skauen, og det fikk vi bekreftet gjennom den sammenligningen med andre kommuner i forbindelse med kommunereformen. Nå har vi vært preget av befolkningsvekst de siste årene. Hvordan har 2016 vært? Jo, vi har hatt en jevn vekst i 2016, og nå i disse dager så passer vi 8000 innbyggere. Jeg har ikke fått bekreftet at vi har nådd 8000 ennå, men det vil i alle fall bli ganske fullt på nyåret, vil jeg tro. Men er det utfordringer med boligbygging og areal og sånne type ting? Areal har vi ganske mye til, og vi fikk jo stadfeste arealplaner, men det er også klargjøre og arealer som gjenstår i en del tilfell. Selv på Vidda for eksempel, så ønsker vi at det skal bli ganske mye boligbygging nå, og det skal vi få i gang i 2017, gjennom at den områdeplankravet ønsker vi kanskje å ta bort, og så legger vi infrastruktur på Vidda når vi legger vatten helt utover, og sånn sett så vil det bli mulig å bygge der nå, og det tror jeg vil komme i gang i 2017. Er det noe du ville ha gjort annerledes i 2016, hvis du hadde fått sjansen til å gjøre det på nytt? Ja, det er bestandig ting han kunne gjort annerledes, men stort sett så har vi vel gjort det vi sa vi skulle gjøre, og da er man også fornøyd med det. Skole da? Hvordan er vi på skolesituasjonen nå? Nei, altså vi har jo kapasitet i skolene, og det er jo også bygg ny ungdomsskole. Det er jo det som forestår nå, og kommunestyret har sagt ja til det, og så er det nå ut på anbud. Og så får vi se hvor anbudet sier, for vi har jo stilt en viss sum til disposisjon, og så får vi se om anbudet av de forskjellige anbyderne er innenfor den rammen. Har du fått noen tilbakemeldinger på nye barneskolen i Børsa da? Hvordan det har fungert? Ja, det har vi fått, og barneskolen fungerer godt da. Det er et flott bygg, og vi åpnet jo, må si, en ny skole i Buka, selv om det var et tilbygg da, til den eksisterende, så har vi øket kapasiteten og har skolekapasitet på Børsa og Buka nå. Og så ser vi at ungdomsskolen er neste byggetrinn, og så er det vennen som står for tur da. Du har vært et ganske aktivt år på frivilligfronten og kulturfronten. Har du kunnet si noe om det? Ja, det er jo frivillig. Sektoren i Skauen er jo både stor og veldig flink. Da. Det er jo det som er lime og som er det som på en måte utfyller det offentlige. Og vi kan aldri greie kommunen og stat, fylkeskommunen, kan aldri utfylle det som de frivillige gjør. Vi er helt avhengige av at godt samarbeid med de frivillige, og det har vi. Lag og organisasjoner står sterkt, og det i seg selv gjør faktisk at Skauen har et lite fortrinn fremme om andre kommuner. Det er jeg veldig stolt av, at det er sånn. Det er ganske mange arrangementer i løpet av et år, og det har du vært med på noen av dem. Ja da, jeg er jo ikke med noe annet at jeg møter opp da, stort sett, men Vinterkulturuka og Kristin på Husaby er jo to store arrangementer som er med å sette Skauen på kartet. Det med Kristin på Husaby, det er jo en stor frivillig innsats, og likens Vinterkulturuka også. Og det er en merkevare som vi skal ta vare på, og så utvikler vi videre.
begge de store arrangementene. Det er bra for Skeiv. Og da ser vi at lag og organisasjoner dreier i lag og gjør en forskjell. Da. Bomringen legges jo ned nå, eller stenges på E39 i 2017, ikke jeg? Ja da, det er en måned til nå, i dag. Så er en måned til bommen tas ned, eller bommene tas ned på E39. Det er etter planer og før planer. Det har vært større trafikk enn det som lå til grunn da han bygde her. Og sånn sett er det nedbetalt på kortere tid. Da. Hvordan vil du oppsummere økonomisk året for Skøn i 2016? Jo, det er likevel med årene før, så har det gått veldig bra for Skøn i 2016. Regnskapet er jo ikke ferdig, men vi har jo allerede hatt andre tertial og sånn sett fått den rapporten, og den viste jo at vi styrer mot en betydelig mindre forbruk i Skøn. Sånn at regnskapssalen vil nok være veldig god, og vi setter av ca. 20 millioner til fondet etter hvert, og det til dressfondet, og det er veldig bra. Vi trenger de pengene vi skal bygge nytt nå, og det skal vi gjøre hele tiden. Det gjør vi hele tiden. Vi bygger mye barnehager, og vi skal bygge skoler. Så fort du vinner, og så fort du trenger. Men det koster mye, men samtidig så er det positivt, da, for at da får vi fornyet bygningsmassen. Det er mange kommuner som sliter med gamle skoler og skolebygg. Det gjør vi ikke i Skøn etter hvert nå. Vi vil greie å fornye det her, og det er positivt. Da. Det er faktisk det mest positive med befolkningsvekst, at vi får økt inntekter og får mulighet faktisk til å fornye bygningsmassen og dermed gi gode arbeidsplasser for personalet på skolene og gode lærearenaer for elevene. Jeg ser at det bygger seg nytt bygg nede på Solbakken. Kan du si noe om det? Ja, Solbakken, det er jo det som var Solbakken, er jo revet nå, og så er vi ferdig med å reise et nytt bygg der, og det blir antagelig kalt Solbakken det også. Det er bo- og mestringsboliger. For unge folk, eller litt yngre folk, da, det er ikke direkte pensjonistboliger, det er for litt yngre folk som trenger egen bolig. Og det kommer opp nå og vil stå ferdig her når det blir ut på året, i 17. Skøn kommune er jo regnet som en bokommune, men hvordan da med næringsliv i Skøn? Er det rom for det? Ja, det er det. Og vi satser ikke mye på næring, men vi er jo med i både Trondheimsregionen og Østdalsregionen. Gjennom der så har vi jo næringsplanet. Og så har vi næringshagen i Østdalen, der etablererne får et tilbud. Gründerne får et sånn etablererkurs der og går gjennom det. Det er veldig god hjelp av mange fra Skøn som er der. Samtidig som vi har et næringsliv som er bestående der. Vi har næringsmiddelindustri. Mølla går jo godt, og den er jo i drift. Og så har vi i Bøkaja. Og så har vi jo mye annet mindre bedrifter, samtidig som mange som har bygd seg opp som er ganske stor. Jeg kan jo nevne Koren Sprengningsservice for eksempel. Det er jo, han er landstekken. Det er jo kanskje en av de største ekspertene på det området. Så ser jo at alle snekkarbedriften og byggfirmaer som har vokst fram i Skøn, de driver godt og har mye oppdrag, sånn at det er mange som driver godt. Og så har vi primærnæringene, ja, med jord og skog. Ganske stor utvikling der, og vi ser at det er mange unger som har tatt over gårdene og vil satse på landbruket. Det er helt nødvendig og veldig bra. Er det noe du ønsker å si til innbyggerne i Skøn nå på tampen av 2016 og inngangen til det nye? Ja, det er noe for at jeg vil jo ønske om et godt nytt år, da. Og det er klart at jeg ønsker at innbyggerne skal få det bra og ha det bra, og det tror jeg de har i Skøn også. Hvis det er ting som de ikke er fornøyd med, så ønsker jeg å få tilbakemelding på det. For det er den beste korreksjonsfaktoren, å få tilbakemeldinger på at ting ikke er bra nok, så tar vi det på alvor og prøver oss å tilpasse det som er mulig å imøtekomme. Godt nytt år, alle sammen.